La meg først få lov å kvittere ut statsministerens invitasjon til å samarbeide om Ukraina. Det mener jeg riktig, viktig, og jeg mener at Norge skal ta et stort løft knyttet til bidraget til en forhåpentligvis gjenoppbygging fremover. Vi må se fremover i forhold til dette, og jeg mener at det fullt mulig at vi bør kunne enes om en ganske stor handling rundt denne typen ting. Men jeg vil gjerne få lov å komme tilbake til litt de hjemlige spørsmålene som også denne debatten først og fremst dreier seg om. Jeg mener det ekstremt viktig at vi i tider hvor det vanskelig, hvor det krevende, og jeg har forståelse for at det har vært et krevende budsjett å sette sammen med konsekvensene av krigen, så ser man også på de langsiktige utfordringene og sørger for at de tiltakene man gjør på kort sikt stemmer med de langsiktige tiltakene. Det vi ser nå en bråbrems i investeringer i en rekke sektorer på grunn av regjeringens valg av virkemidler. Synes statsministeren at de tiltakene man har satt i gang har bidratt til mer eller mindre sikkerhet for arbeidsplassene fremover? Statsminister Støre. Jeg mener de tiltakene vi har tatt har vært ansvarlige, og de har vært myntet på å komme land og folk og bedrifter til unnsetning i en urolig tid. En situasjon med dyrtid, hvor mennesker faller ut av fattigdom, faller ut av arbeid, ikke har sikringsordninger, det å gå mot den fine velferdsordningen vi har hatt i Norge, som gjør at skape og dele henger så godt sammen. Vi har fortsatt høy temperatur i norsk økonomi, høy aktivitet, men det viktige her jo at vi har balansen, slik at vi tar godt vare på folks utdanningsmuligheter, på deres velferd, på deres sikkerhetsnett, slik at de kommer lett i arbeid. Langt over 100 000 flere kommet i jobb på dette året. Vårt mål å komme gjennom denne krisen med Europas laveste ledighet. Det å legge til rette for at bedriftene fortsatt kan skape, kutte utslipp, skape jobber. Og jeg mener at de grepene vi har tatt, hvor vi har gitt næringslivet stabile, forutsigbare rammebetingelser, hegnet om den selskapsskatten de har, og flere ordninger for å støtte den grønne omstillingen, gir dem store muligheter til å utnytte Norges fortrinn i årene som kommer. Unnskyld, Solberg. Ja, president. Da må du be om det. Vær så god, Solberg. President, likevel det sånn at på veldig mange av de områdene som det vi skal leve av fremover, så har vi en bråbrems, ikke på grunn av Ukraina-krigen, men på grunn av regjeringens budsjett. Vi har en bråbrems for leverandørindustrien til oppdrettsnæringen, fordi der alle investeringene satt på vent. Vi har sett en bråbrems i forhold til kraftutbyggingen, som en del av det grønne skiftet. Vi vet vi kommer til å få mangel på kraft i vårt hjemlige marked fra cirka midten av de neste altså slutten av 20-tallet. Og da mitt spørsmål igjen, var dette et bevisst ønske? Og hvordan kommenterer statsministeren det at alle de som nå jobber med utenlandske investorer sier at statsbudsjettet har bidratt til å øke den politiske risikoen ved å investere i Norge? Statsminister Støre. Jeg synes det interessant at Høyre bruker alle sine innlegg i dag for å snakke opp en usikkerhet og påpeke at det en ustabilitet i Norge som jeg mener feil. Norge et stabilt, sikkert land. Vi har et godt valgt parlament som tar beslutninger åpent. Vi sender ting godt ut på høring. Og i Høyres budsjett så ser jeg på en lang rekke områder så kommer Høyre, riktig nok i god Høyre-stil, diltende litt etter. Her utbytteskatten den samme. Her tar de inn penger fra kraftskatten. Jeg hører toner om at det rimelig med å beskatte oppdrettsnæringen havbruk mer. Kan man diskutere metode på det? Men det nå sendt på høring, dette grunnrenteforslaget for havbruket baserer seg på en NOU som Erna Solberg la i skuffen, godt utredet, litt tilpasninger. Vi skal høre nøye, det gjør vi. Og at det turbulens i en sånn fase, tror jeg vi må regne med. Men da må vi ha kraft til å gjennomføre det. At det blir turbulens når vi henter inn penger fra en kraftnæring som har hatt ekstraordinært høye inntekter, det må vi regne med. I alle land i Europa så innfører de noe såkalt windfall tax på høye kraftinntekter. Det gjøres ikke etter 3 års utredninger, det må gjøres nå. Men det gjøres forutsigbart, og det gjøres på en måte som vi skal gjennomføre på en god måte for næringslivet. Solberg. President, og akkurat det tilfellet det tilfellet vi har sagt fra dag 1 at vi enige i, og når regjeringen nå har endret innretningen på høyprisbidraget, så har man også klart å gjøre det klarere, sånn at det ikke har de negative effektene det ser ut til først. Men da får regjeringen også innrømme at de har endret sitt eget forslag med tap av 1 milliard i inntekt til statsbudsjettet. Så der har man gjort en egen endring. Men jeg er tilbake til dette spørsmålet. Jeg forstår at det greit å tøyse det vekk fra statsministeren, spørsmålet om politisk risiko, og mener at det vi som skaper det med diskusjonen her. Men det ikke vi som skaper det. Det faktisk, det et store brudd
bruddet denne regjeringen gjør med hvordan vi vanligvis lager store endringer. Vi ser helheten i skattesystemet. Vi har nedsatt et offentlig utvalg som kommer før jul for å levere helhet, og de skal svare på mange av de spørsmålene som nå regjeringen har forskuttert. Da hadde man sett samvirke mellom ulike skatter. Da hadde man sett og da hadde man hatt større pålitelighet i dette. Dere kaster den norske modellen for hvordan vi lager gode og brede rammebetingelser fremover over bord i en panisk handling i dette budsjettet. Representanten brukte ordet tøys. Det holder jeg et speil opp mot å si at det å si at dette er panisk, det er tøys. Fordi vi er i en ekstraordinær tid. Og når representanten sier at regjeringen har gjort en endring i eget forslag, vel, Høyre har vel gjort noen endringer i sitt forslag også. Nå er de plutselig for en oppdrett grunnrenteskatt som de før var imot. I starten så reiste Høyre rundt og kritiserte at vi tok penger inn fra kraftnæringen. Nå er de for og har de sitt eget budsjett. Så det er ikke så veldig ille at en regjering i en tid med så store endringer har den handlekraften som trengs. Disse ekstraordinære høye kraftinntektene var det jo nødvendig å hente inn nå, når vi skal sikre at husholdninger skal få strømstøtte også i 2023. Så dette er etter min mening en regjering som har handlekraft til å gjennomføre, lytte og justere, og få gjennomført innen de frister som gjelder for at næringslivet har god mulighet til å planlegge.